tider ved at folk som trenger det, får det. Det turte, det ekstra miljøvennlig, som peks og så videre? Det, altså det vi vet altså at bomull ikke et naturprodukt sånn som andre ting. Altså det jo et naturprodukt. Men det suverent ut. Det suverent ut. Det ren bomull, som ikke er bomull. Men det sies at 25% av all sprøytemiddelbruk hele verden går til bomullsproduksjon. Det ganske ekstremt, så bomull krever mye sprøyting. Det krever så veldig mye vann, sånn at Aralsjø er en av verdens fjerde største innsjø. Og nå blir det kalt verdens største miljøkatastrofe, fordi at Aralsjø har nesten forsvunnet, og det lille som er igjen er veldig forsvunnet. Så det vi vet er at bomull